Innledningsvis så må jeg få lov til å minne om at utgangspunktet for denne høringen er jo en sak fremmet av en tidligere statsråd i Olje- og energidepartementet, også en sak fremmet av en statsråd i en annen regjering enn dagens. Det var jeg også inne på i høringen i kontrollkomiteen, selvfølgelig. Og jeg har derfor i liten grad mulighet til å belyse alle de konkrete spørsmålene som komiteen har hatt til vurdering. Men disse spørsmålene fikk også komiteen besvart av daværende statsråd Borten Moe under høringen som var i februar. President, i henhold til petroleumsloven så er det Olje- og energidepartementet som har ansvar for å gjennomføre åpningsprosesser og avgjøre hvilken saksbehandling som skal følges i det enkelte tilfellet. Åpninger av områder forelegges også for Stortinget. Først etter en åpning kan petroleumsvirksomhet igangsettes og utvinningstillatelser tildeles. En åpningsprosess er omfattende, grundig, tidkrevende og inkluderende. Prosessen inkluderer en utredning av nærings- og miljøkonsekvenser av en eventuell åpning. I denne utredningen så trekkes det også på de beste fagmiljøene vi har. Både programmet for og selve konsekvensutredningen er gjenstand for offentlig høring. Og president, åpning av havområder er ikke noe som skjer ofte på norsk sokkel. Før åpningen av Barentshavet sørøst i 2013 var sist gang området ble åpnet tilbake i 1994. Og i henhold til loven så er det Olje- og energidepartementet som avgjør hvilken saksbehandling som skal følges i det enkelte tilfellet. President, basert på den gjennomførte åpningsprosessen så sluttet Stortinget seg i 2013 til åpningen av Barentshavet sørøst og la arealmessige rammer for gjennomføringen av 23. konsesjonsrunde. I sin innstilling til saken i 2013 skrev komiteens flertall at de var av den oppfatning at departementet har utført en grundig og lovmessig håndtering av åpningsprosessen. Olje- og energidepartementets gjennomføring av åpningsprosessen har de siste årene også vært behandlet i rettssystemet. Staten ved departementet ble i 2016 stevnet for brudd på grunnloven i forbindelse med tildelinger av utvinningstillatelser under 23. konsesjonsrunde. Staten ble også stevnet for feil i saksbehandlingen, inklusive åpningen av Barentshavet sørøst i 2013. Staten vant saken på alle punkter i alle tre rettsinstanser, inklusive i Høyesterett i plenum. Jeg mener diskusjonene om utformingen av petroleumspolitikken hører hjemme på den politiske arenaen, altså her i salen og ikke i rettssystemet. Jeg er derfor svært tilfreds med at Høyesterett i plenum slo fast at kongens tildelinger av utvinningstillatelse i 23. runde ikke var ugyldig etter grunnloven. President, petroleumsforvaltningen har spilt en avgjørende rolle i den suksessen norsk petroleumspolitikk har vært. Det er den som gjør at vi har over 11 000 milliarder kroner på bok, at over 200 000 personer over hele landet arbeider knyttet til næringen, og at sikkerhetsnivået er høyt og utslippene lave. Den samme forvaltningen gjennomførte også åpningsprosessen for Barentshavet sørøst. Rettssystemet, inklusive Høyesterett i plenum, har fastslått at det ikke ble begått saksbehandlingsfeil i prosessen, og det er jeg glad for. Så president, jeg er glad for at også komiteen legger opp til at denne saken nå lukkes for godt, men så kommer vi sikkert til å fortsette å ha debatter om både oljepolitikk og forvaltningen av den fremover. Takk for det. Da åpnes det for replikkrunde, og første replikant er Dag Terje Andersen. Andersen. Takk for det, president. Jeg har et ganske enkelt spørsmål. Jeg har nå ved flere anledninger i førre veke sagt ja til å stille opp i Dagsnytt 18 og diskutere eierskapet til Equinor. Jeg har fått beskjed om at statsråden ikke vil stille, så da ble jeg nødt til å spørre her. Når det nå foreligger en enstemmig merknad fra en komité om at det bør vurderes eierskapet og argumenteres hvorfor det er naturlig at det eierskapet forvaltes av Næring- og Fiskeridepartementet, men med de problemstillingene som jeg er kjent med, som jeg refererte fra Stortingets talerstol i stad, så vil jeg stille spørsmålet til statsråden. Vil statsråden nå sørge for at Stortinget så fort som mulig får tilbake til behandling en vurdering av det fremtidige eierskapet til Equinor, og om det er naturlig at det flyttes til Næring- og Fiskeridepartementet? Jeg forventer altså ikke at statsråden nå svarer ja på å flytte, men ja på å komme tilbake med en grundig gjennomgang og utredning fra regjeringen til Stortinget. Statsråd Bru. President, man kan selvfølgelig alltid ha en diskusjon på prinsippnivå om hvor fra og fra hvilket departement eierskapet skal forvaltes.
Jeg forholder meg til at under denne regjeringen så ligger det eierskapet i Olje- og energidepartementet. Jeg mener det forvaltes på en god og profesjonell måte i Olje- og energidepartementet. Det er ikke mitt bord å mene at det bør flyttes et annet sted. Men det jeg har lyst til å si, president, er at som sagt, man kan godt ha den prinsippdiskusjonen. Det har jeg forståelse for at Stortinget ønsker å ha, og det står alle fritt til å mene det de vil om. Men det jeg likevel reagerer litt på er på en måte resonemanget som fører representanten dit, hvor dette er viktig. Fordi som han sa i sitt innlegg, så begynte han å snakke med om at det var ansatte i oljedirektoratet som ikke ville stille til høringen, altså en frivillig invitasjon til å komme på høring, det sa de nei til. Så snakket representanten om uheldig rolleblanding, at det i hvert fall ikke svekket mistanken, og så leder det representanten til at man bør flytte eierskapet for Equinor ut av Olje- og energidepartementet. Jeg ser ikke den koblingen, president. Andersen? President, for å si det som det er, svaret var feil. For det første så er begrunnelsen for hvorfor vi mener vi skal ha en vurdering. En enstemmig komité har tatt den inn i innstillingen. Og for andre så er det altså en enstemmig innstilling i Stortinget det er snakk om. Og da er det riktig svaret fra statsråden at når Stortinget ber om det, skal jeg selvfølgelig komme tilbake med en sånn vurdering. Men her sier i stedet statsråden at det er interessant å ha denne type diskusjoner. Spørsmålet mitt er, vil statsråden følge opp Stortingets anmodning om å komme tilbake med en vurdering av hvor det fremtidige eierskapet til Equinor mest riktig kan plasseres? Statsråd Bru. Og vil du nå svare riktig? President, jeg registrerer at komiteen sier det. Det tar jeg selvfølgelig med meg. Har statsråden tenkt å følge opp en enstemmig merknad fra komiteen? Statsråd Bru. President, det er statsministeren i Norge som også bestemmer hvordan man skal rigge en regjering og hvor de ulike ansvarsområdene skal ligge innenfor de ulike departementene. Men som sagt, jeg tar til meg og registrerer det komiteen har sagt i en ensomme merknad og vil ta det med meg. Andersen. Det er altså sånn at vi behandler eierskapsmeldinger i Stortinget, der statens eierskap er gjenstand for diskusjon i Stortinget. Det består i at regjeringen lager en melding, og at så Stortinget sier hva de mener og om eierskap. Og derfor så må jeg dessverre spørre om igjen, vil det være naturlig for eksempel ved neste eierskapsmelding å ha en drøfting av hvor eierskapet til Equinor skal ligge? Statsråd. President, jeg kan ikke forskuttere hva som skal ligge i eierskapsmeldingene. Det er også sånn at hvordan forvaltningen skal være, hvem som faktisk følger opp eierskapet, det er jo regjeringens privilegium og statsministerens privilegium å bestemme. Det betyr jo ikke at ikke Stortinget skal behandle rammene for eierskapet, men altså hvilket departement som skal ha eierskapet i sin forvaltning. Det er jo en annen diskusjon, president. Jeg opplever ikke at vi er uenige på det andre som representanten tar opp, enn akkurat hvem som skal bestemme hvor eierskapet skal ligge. Det er jo opp til statsministeren og regjeringen. Andersen til siste replikk. Ja, nei, jeg bare må få konstatere at dette blir vi da nødt til å komme frem til, for det er sjelden en opplever at en statsråd i Stortinget ikke svarer bekreftende på at en anmodning fra et enstemmig storting vil bli følt opp, og at den vil komme med tilbakemelding på egnet måte, men jeg registrerer at ting vi har diskutert her tidligere i dag, og om regjeringens arroganse og for gjennomslag i denne saken, jeg synes det er veldig skuffende svar vi får fra statsråden. Statsråd Bru. President, jeg opplever jo ikke at det er det jeg sier. Jeg sier jo at jeg har registrert hva komiteen har sagt i sine merknader, i sin innstilling, at jeg vil ta det med meg. Og jeg vil gjerne, kan også svare Stortinget på det hvis det er ønskelig. Selvfølgelig, president.